Jeg har undersøkt hvordan ungdomsskoleelever forholder seg kritisk til populære musikktekster som har flere enn ett språk. Og da har jeg prøvd å finne ut både hvordan de leser tekstene kritisk, men også hvordan de forholder seg til det flerspråklige. Jeg fant at elevene var positive til å bruke flerspråklige sangtekster i undervisninga, og at de var åpne for å bruke hverandres språklige ressurser i oversettelsesarbeidet. Jeg fant også at en kritisk tilnærming til sanglyrikk bør få plass i undervisning tilknyttet kritisk lesing, og at man kan få tilgang til viktige identitetsaspekter hos elevene ved å diskutere flerspråklig sanglyrikk.